Se borte i boken der borte, så står det en sånn en sveipegrammofon med 78 plater. Og denne sangen her, den har vi lært fra en gammel 78 plater. Men det er ikke sangen, det er sånn tak. Men dette er altså takket Sønnesen for seg. Tusen hjertelig! Jo, du søker klokka 11! Ja, du skal være ute klokka 11!